Og nå skal vi jo snakke med en norsk araber fra Israel, som akkurat nå befinner seg bosatt i Vennesla. Og shalom, manishma, Daniel Aweida. Shalom, manishma. Manishma, bezeda, kol tov. Ken, mitsuyan. Veldig bra. Her starter vi intervjuet på hebraisk, et nydelig språk. Og det, mange seere vil kanskje kjenne igjen deg, de som så Oslo Live med Liv Søvde Kallevik nå på lørdag. Fikk jo høre din sterke historie, for du er som sagt, din mor er norsk og din far er israeler, og far din er pastor i Haifa, og du er jo oppvokst i Israel, og er fra Israel, men samtidig så har du også en norsk mor. Men det som jeg hadde lyst til å snakke med deg om, det var det at når krigen startet i Gaza, så tok du grep. Da reiste du til Israel og ble med i IDF som soldat inne på Gaza. Hva var det som gjorde at du kjente at du ville være med og kjempe for ditt land? Ja, så som en som har vokst opp i Israel, så har jeg jo tjent i militæret i 3 år. Og når vi har vært i militæret, så da vet vi at det er mest sannsynlig at de kommer til å trenge oss senere i livet. For sjansen at det kommer til å være i krig i de 3 årene du er i militæret, den er ikke veldig stor. Så vi vet at de kommer nok til å trenge oss senere i livet når det starter en krig. Så jeg har alltid visst at det kommer til å starte en krig, og jeg har alltid visst at når det skjer, da må jeg stille meg opp. Så det var ikke mye tvil da, så når jeg ble kalt inn, så da var det bare å bestille flybillett ned og reise ned og bidra. Dette synes jeg er fantastisk. Det er jo det Bibelen også taler om, at du skal være rede i tide og utide. Og krig kommer jo alltid overraskende, og denne massakren som skjedde 7. oktober, det kom jo veldig overraskende på Israel, ikke sant? Ja, det gjorde det. Det var... Ja, det er fortsatt stor sjokk i seg, og det er mange som er fortsatt, har ikke helt skjønt hva skjedde, for det er noe som vi aldri kunne tenkt kunne skje. Det er noe som vi visste de tenker å gjøre, men vi trodde aldri at de skulle klare å få det til. I hvert fall ikke så mange som de klarer å ta livet av. Så det kom som en sjokk til meg også når jeg leste nyhetene lørdag morgen, og jeg så at det var 22 som ble drept, og så da ser jeg at det tallet bare øker og øker og øker, og så da er det plutselig flere hundre og opp til 1200 som ble drept, så det var vanskelig å skjønne hva egentlig skjer, og ja. Og jeg skal, et sjokk. Og jeg skal spørre deg litt om hvordan det var å være inne fysisk på Gaza og det du så der, men det som er litt interessant for mange seere, det er jo det at du kommer jo fra en arabisk bakgrunn, en arabisk familie, men allikevel så er Israel ditt heimland. Og det er det jo mange som ikke forstår, at de israelske araberne har jo en kjærlighet og lojalitet til staten Israel og er med å kjempe i militæret sammen med jøder fra Israel. Fortell litt om det. Ja, det stemmer det. I de siste årene så hadde økt antall arabere som tjener i det israelske hæren. Så det er noe som i de siste årene vi ser går opp og opp, og mange flere arabere skjønner at ja, det er landet de bor i, det er landet de kommer nok til å like seg best i. Når du ser på nabolandene, så har ikke folkene der det så greit. Så det er mange arabere som står for Israel nå, så spesielt nå etter den massakren, så da begynte arabere i Israel, de som har ikke skjønt det enda, så de begynte å skjønne at vi står i det sammen. Når Hamas-terroristerne kom inn til Israel og da slakta de bare alle de så. Og de som ropte at de er araber og at de er muslimer og ikke drept meg.
De skøyt på de òg, eller halshugde de òg. De så ikke noe forskjell mellom araber og jøde. Så lenge du var en israeler, så ja, så var du et mål for de. Og der, Daniel, skyter vi jo ned en av de løgnene som kommer fra media, som kommer med propaganda om at Israel er en apartheidstat. Men her ser du at araber og jøder, de lever i samme land i fred og harmoni, de fleste. Og araber har samme rettigheter. Og den, som du sier, liksom, de ville jo aldri ha ønska å leve i en av diktatorlandene med arabisk styre, de fleste av de. Ja, og når du ser på ja, bare se på min familie på min fars side, så da ser du ja, da er det halvparten av de er lege, og den andre halvparten er ingeniører. Så liksom det er mange arabere i ganske gode stillinger i Israel. Så ja, sjefen for en av de største bankene i Israel er araber. Og hvis det er en apartheidstat, så gjør Israel en veldig dårlig jobb på å være en apartheidstat. For ja, som sagt, det er akkurat samme rettigheter som alle andre i Israel. Og ikke bare det, hvis du går til sykehuset, så er det stor sjanse at du skal bli behandla en arabisk lege. Eller hvis du går til retten, så er det stor sannsynlighet at du møter på en arabisk dommer. Så hvis vi er en apartheidstat, så er vi veldig dårlige til det. Så Veldig, veldig bra poeng du hadde der, Daniel. Og arabiske fotballspillere spiller jo på både landslaget til Israel og på de forskjellige klubblagene, og de er med i ja, arabiske antimissekonkurranser for Miss Israel. Så det er klart at den løgnen der må vi bare skyte ned i ånden her og nå, Daniel, og fortsette å fortelle sannheten. For vi ser jo at det er en fysisk bakkekrig nå i Gaza mot terrororganisasjon Hamas. Og så er det jo en åndelig krig som ønsker, der djevelen helt klart vil ønske å ødelegge Israel som land og jødene som folk. Og så er det jo en mediekrig. Og det er jo det vi gjør nå, Daniel, meg og deg. Nå tar vi opp mikrofonen som våpen og skyter inn i den mediekrigen som pågår. Og jeg har lyst til å spørre deg, når du kom inn. Vi skal se noen bilder faktisk på skjermen her nå av deg. Her ser vi deg først klar i militæruniform med våpen, klar til kamp. Og vi ser òg Her er det vel er det skytetrening? Ja, det er litt sånn Vi hadde 3 uker i en base før vi gikk inn i Gaza, der vi hadde litt skytetrening og forskjellige øvelser. Her, der er jo en bilde fra en av øvelsene vi hadde. Ja, så det er rett ut forbi Gaza, den tanksen. Så ja, jeg hadde ikke noen bilder fra Gaza, for vi tar selvfølgelig ikke med telefonene inn. Men Og det som jeg har lyst til å bare få fram er tydelig, for jeg har forstått at det er ganske høy moral og etiske retningslinjer for alle soldater i IDF. Og dere er jo veldig nøye på det her med å ikke bare skyte på sivile. Men det du har sett med egne øyne, Daniel, er jo at Hamas har faktisk brukt unger som levende skjold. Fortell litt om den opplevelsen når du var inne på Gaza. Ja, så ja, den ene Det var noen dager vi har plassert oss i et hus foran en skole, som er faktisk en UNRWA-skole, en FN-skole, som Norge er så stolt av å støtte. Også den skolen visste vi at Hamas brukte som en base, da. Men vi visste jo at de holdt noen sivile der inne i det bygget. Så da Ja, så vi fikk beskjed at det var veldig strengt på hvem vi kan skyte. Vi måtte være sikre på at det var en terrorist. Da sier det at de enten at det er på uniformen de har. Men mange av de har ikke uniform, så da er det hvis de hadde våpen, da. Så da fikk vi lov å skyte. Så når jeg var på vakt en gang med en annen enn en sniper. Så da så han fra det vinduet han sto i, så han en mann med uniform gå forbi gjennom en av de vinduene. Så da skøyt han ned.
Og så det var ikke lenge etterpå så kom det inn en annen en med en sånn med en våpen på ryggen. Og så han tok med seg tre barn, og så bare satt de foran vinduet. Og så da tok han som ble skutt, og så dro han til et sted der vi kunne ikke se de lenger. Så han visste at vi kom ikke til å skyte når de barna var der i vinduet, da. Så det er liksom bare en liten eksempel på noe som jeg har sett med mine egne øyne, på hvordan de bruker mennesker som skjold, og hvordan de bruker barn, ikke minst. Og det er bare ett eksempel av mange, mange forskjellige. Bare det å skyte raketter fra en skole eller en boligblokk eller i sykehus. Bare det av seg sjøl er å bruke mennesker som skjold. Men der så at de faktisk holdt det opp, barna, og brukte de faktisk som en skjold. Så det var litt sånn spesiell opplevelse for meg. Og det er jo så ondskapsfullt liksom, og kynisk av Hamas. De kunne jo brukt alle de tunnelene og lagt bomberom for å beskytte de sivile, men Hamas ønsker jo faktisk at flest mulig sivile, barn og kvinner, skal bli drept, sånn at Israel skal bli fordømt rundt i FN og i media. Og dette har du sett med egne øyne, og det er utrolig viktig at dette budskapet kommer klart og tydelig fram, Daniel. Ja, og jeg synes det er trist at den norske media og media rundt over hele verden ja, de faller ned i den fella som Hamas prøver å legge til oss, da. De spiller inn i hendene til Hamas, og da får Hamas akkurat det de vil, og så da har de ingen grunn til å stoppe med den taktikken, da. Så jeg synes media i Norge og media rundt i verden har mye med å bidra mye til det der tingen som de gjør, den måten de opererer. Fordi med en gang de hører om et barn som blir drept, så får Israel skylda med en gang, selv om det er ikke Israel sin skyld. Så Og det er klart. tragisk. Og det er klart, Daniel, du snakker om media, men du har vært tydelig i media, både i Fædrelandsvennen og i Norge i dag, og her i dag, i Midt på dagen og i Oslo Live. For hva er det som motiverer deg som person å være så fryktløs og ikke være taus mot det som du har sett og hørt som soldat? Ja, det første er at vi må stå for sannheten. Så det er hovedgrunnen, da. Men jeg har jo gått ut Jeg gikk ut av Gaza fra noen grunner. Så sa de til meg at jeg kunne reise hjem igjen litt før tida. Litt før de andre skulle ut. Så da tenkte jeg ok, hvis jeg skal hjem før vennene mine er ute av Gaza, så da skal jeg i hvert fall gjøre det jeg kan hjemme for å bidra til den kampen mot Hamas. Og ja, så også, ja, bare når jeg var i Israel, så fikk jeg hele tida meldinger hva den norske regjeringa sier, sånn, for det kommer i nyhetene i Israel. Og så da blir jeg ganske flau over at jeg bor i Norge. Så da tenkte jeg det er så galt at man må bare gjøre noe med det. Og så Amen, amen. Og jeg Daniel, visste det det kom. Og det vi har gjort nå i dette lille intervjuet, at vi har, som jeg sa, tatt opp mikrofonen og bare skutt kraftig tilbake som en sniper på den løgnens ånd som egentlig herjer gjennom media, spesielt i Norge. Helt til slutt, Daniel, hvordan er det å være en israeler? For du har jo sikkert både norsk og israelsk statsborgerskap. Hvordan er det å være en israeler i Norge akkurat nå når krigen pågår i Gaza? Ja, akkurat her i Bibelbeltet, som vi kaller det i Sørlandet, så merker jeg ikke mye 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 til det, da. At noe mye motgang, da. Men jeg har fått litt, etter jeg har vært i noen av avisene, så har jeg fått noen meldinger fra israelere og jøder som bor i Norge. Og så de forteller at noen av de tør ikke å si at de er israelere eller jøder engang. De er så redde. De siste 3 månedene så er det så viktig å gå ut av huset, og så hvis de går, så da prøver de å skjule det, at de har noe med Israel å gjøre, eller noe med jødedom å gjøre.
Altså, det er et stort problem at altså, det er jo et bevis da, at alt det mot Israel, det er ikke bare at folk, enkelte folk går imot det Israel gjør, men det er antisemittisme. For når du ser hvem det går over, så er det jødene de går, uansett om de er helnorske, men jøde. Så får de høre det, da får de oppleve antisemittisme, de får oppleve angrep mot dem og får trusler. Så det, for meg har det vært ganske greit, men jeg hører fra andre som bor i andre steder i landet, spesielt i Oslo og Bergen, så har det ikke vært like enkelt etter 7. oktober. Nei. Så det er Daniel, trist at det er sånn. det er trist, det er sånn, ja. Vi kommer alltid til å stå med Israel og med jødene og med arabere, alle som er israelere, og kjempe for dette landet og dette folket. Tusen takk for din fryktløse, klare stemme i dette programmet. Du er et eksempel, et forbilde, både for meg personlig, men for veldig mange som ser på. Og vi vet jo at mange av Bibelens helter, de var sterke krigere, samtidig som de hadde en kjærlighet til Jesus og hadde fredsfyrsten som herre i sitt hjerte. Så Daniel, må Gud velsigne deg, din familie, din framtid og beskytte deg, og fortsett være en klar stemme for sannheten. Toda rabba velehitraot, shalom. Toda rabba, shalom.